jeg var liten, lærte vi at det fantes mann og kvinne. Der de snakka! Det ikke slik at viten plutselig sier stopp, min venn. Om du sutrer og freser, så burde du lese deg opp igjen. Før hadde Saturn 18 måneder, nå det oppe i 81. Oppdagelser gir bedre oppdragelser for flere gjennom alle år. Nye hendelser vil nytte mennesker for vårt samhold. Vi feiler og tester, vi lærer og mester som eget. Kunnskapen øker, hundrevis av bøker blir skrevet. Vitenskapens eleganse, relevanse, den generelle kompetanse blir hevet. Det oppdateres. Det oppgraderes. Det må endres. Det forbedres. Det blir nyansert, det blir nytt og avansert, det blir mye mer komplisert. Derfor blir jeg frustrert når du sier det finnes ikke fler mann og kvinne, det lærte jeg i 1900 og bla bla bla. Antikken. Universet geosentrisk. 1543. Nei, universet heliosentrisk. 1672. Lys mange små partikler. 1807. Nei, lys en bølge ifølge våre artikler. 1914. Nei, dette visst siden barneskolen. Lys begge deler, bygd opp av fotoner. 1918. Det har bare fantes én stor verdenskrig. Ferdig snakka. 1945. Nei, det finnes bare to store verdenskriger. Første og andre. Ferdig snakka. Men må vi forsvare og vise respekt? Må vi forklare for å vise respekt? Er ikke det åpenbart at vi må vise respekt? Det burde ikke kreves at noe må publiseres for å vise respekt. At vi må debattere og argumentere for å vise respekt. At vi må vise til kilder, nevrologiske bilder for å vise respekt. At vi ikke kan enes uten at forskningen kreves for å vise respekt. At identiteten din ikke gir mening uten fagfellevurdering, skal vi ha det som premiss, at du må komme med bevis. Vi må se studier og mere for at du skal eksistere. Nei, jeg tror det bedre at vi lærer oss å akseptere. Da jeg var liten, lærte vi at det koster å være drittsekk, men å være grei helt gratis. Ferdig snakka.